Ja, jeg tror et lage med fin søtmerke kan være fint det også. Ta en kopp med mel og sleng det opp i bollen sammen med en mix. Søte ting er best, men ikke sitron knoller. En bæsj med salt, bare litt. Bakingen er en kjempehit og en teskje med vanilje. Gjør det med et flir og så tell til fir, for vi gjør det jo med vilje. Muffins og søte